Klimadebatten kan være forvirrende. Medieoppslagene spriker voldsomt. Blir det varmere eller kaldere? Er klimaendringene menneskeskapte eller naturlige? Regulerer naturen seg selv? Hvem kan vi egentlig stole på? Mykje er usikkert når det gjelder klimaet. Men en ting vet vi helt sikkert. Temperaturen har alltid variert. Påvirket av naturfenomen som solaktivitet, vulkanutbrudd eller meteornedslag, har den gått som en berg- og dalbane gjennom istider og varmere perioder. Men de siste 100 årene har klimaforskere målt variasjoner i temperaturen som ikke lar seg forklare av hverken solaktivitet, vulkaner eller andre naturfenomen alene. På hva slags måte påvirker vi menneskene klimaet på jorda? Dette spørsmålet har opptatt klimaforskere lenge. Allerede på 1800-tallet finner forskerne ut at CO2 i atmosfæren har en oppvarmende effekt på jorda. Men ingen kobler dette med menneskelig aktivitet. Da arbeidet startet den amerikanske vitenskapsmannen Charles David Keeling på slutten av 1950-tallet. Øker CO2-innholdet i atmosfæren fordi vi brenner olje, kull og gass? For å finne ut dette, måtte Keeling foreta pinlig nøyaktige målinger. Keeling fant fort ut at målinger nær byer og industri var upålitelige. De var påvirket av lokale utslipp og sa mer om lokal forurensning enn den totale mengden av CO2 i atmosfæren. Men Keeling visste råd. Han plasserte instrumentene sine i øde områder helt fri for lokal forurensing. Blant annet på fjellet Mauna Loa på Hawaii. Da Keeling målte økning også her, kunne han slå fast at menneskeskapte utslipp økte den totale mengden av CO2 i atmosfæren. Målestasjonen på Mauna Loa er fortsatt i drift, og den viser at CO2-konsentrasjonen i atmosfæren har økt med nesten 30% de siste 50 årene. Klimaforskere har lenge samlet inn vannprøver for verdenshavene. Disse prøvene tar de med seg til laboratoriet for å måle konsentrasjonen av CO2. Havet tar opp enorme mengder CO2 fra atmosfæren hvert år, og er en viktig del av karbonets naturlige kretsløp. I mange år så trodde forskerne at havene hadde en ubegrenset evne til å ta opp CO2 fra atmosfæren. Det har de ikke. Karbon er i konstant bevegelse fra en form til en annen. Havet, for eksempel, avgir rundt 330 milliarder tonn CO2 i året til lufta. Det gjør ikke noe, for det tar også opp rundt 330 milliarder tonn CO2. Det var et kretsløp i balanse. Når havet tar opp CO2, dannes karbonsyre og pH-en i havet synker. Det er helt naturlig å jevnes ut over tid, fordi havene gir fra seg like store mengder CO2. Men nå ser vi at pH-en i havet synker på grunn av den økte mengden CO2 fra menneskelige utslipp. Da reduseres faktisk også havets evne til å ta opp ytterligere CO2. Hvert år slipper vi mennesker ut 33 milliarder tonn CO2. Havet har til nå tatt opp rundt halvparten av dette. Dersom havets evne til å ta opp og lagre CO2 svekkes, vil det føre til at mer og mer av den menneskeskapte CO2 blir værende i atmosfæren. Dette fører igjen til økt drivhuseffekt og at temperaturen på jorda stiger enda mer. Klimasystemet er fullt av sånne sammenhenger. Jobben til oss klimaforskere er å bidra til at vi forstår hver enkelt del og sammenhengene i klimasystemet bedre. Før forskning kan publiseres, må alle målinger, analyser, resultat og konklusjoner bli gjennomgått og kommentert av flere forskere som arbeider uavhengig av hverandre.
Detta är en kvalitetssikring som är viktig för att säkra att forskningen blir gjort på en grundig måte och är till att stola på. Hvert eneste år publiseres det 10.000 av sider klimaforskning av høy kvalitet. Som det vil ta flere år å lese gjennom, minst. For å få oversikt, trengs det et kvalitetssikret sammendrag. Konklusjonene til FNs klimapanel de utgiver hovedrapporter som kommer hvert femte, sjette år. Og det er da disse konklusjonene som danner grunnlaget for det som politikerne til syvende og sist bestemmer seg for å gjøre når det gjelder klimatiltak. Jeg arbeidet selv med en del av hovedrapporten som kom i 2007. Vi holdt på i bortimot 2 år, og det var en omfattende og grundig prosess. I tillit til oss rundt 800 klimaforskere som arbeidet med rapporten, så var det tusenvis av forskere og representanter fra medlemslandene som var med på å kommentere og vurdere arbeidet vårt. Alt som ble skrevet i hovedrapporten er altså sjekket og kommentert mange ganger før det ble publisert. Vi har registrert en betydelig global oppvarming de siste 150 årene, og denne oppvarmingen følger CO2-konsentrasjonen i atmosfæren. Det er høyst sannsynlig at mesteparten av denne oppvarmingen er menneskeskapt. Økt innhold av CO2 i atmosfæren gjør at temperaturen stiger. Men hva blir konsekvensene? Det er enorme krefter som har satt inn på 13. Dette er Ullern kirke i Sør-Odal. Vil det regne mer? Stige havet? Blir vintrene kortere? Da må vi se inn i fremtiden. Og da er ingen eksakt vitenskap. I 2001 lagde FNs klimapanel et sett med fremtidsscenarier som beskriver mulig samfunnsutvikling og hva da vil det å si for CO2-utslippene i årene fremover. I de optimistiske scenariene er bruken av fornybar energi høy, ny teknologi utvikler seg raskt og CO2-utslippene blir lave. I de pessimistiske scenariene bruker vi fortsatt massivt med fossilt brensel. Den teknologiske utviklingen går trått, og CO2-utslippene blir høye. På bakgrunn av disse scenariene kan klimaforskerne beregne hvordan klimaet vil bli. Til da bruker forskerne avanserte klimamodeller. Vi kan for eksempel simulere konsekvensene av FNs klimapanels utslippsscenarier, legge inn informasjon om antatt CO2-utslipp, og modellen vil beregne fremtidig forandring i atmosfærens CO2, temperaturøkning og forandring i hav, vind og nedbørssystemene. For å beregne alt dette krever superdatamaskiner som utfører millioner av kalkulasjoner i sekundet. Klimamodellene har blitt mer avanserte i takt med økt forståelse av klimaet og utviklingen av datateknologien. Dessverre gir ikke klimamodellene riktig svar med 2 streker under. Tallene som blir lagt inn i modellene er usikre, og modellene er veldig forenkla utgaver av klimaet på jorda. Klimamodellene blir uansett mer og mer sofistikerte og er viktige for klimaforskningen. Det gir en pekepinn for konsekvensene dagens utvikling kan få i fremtiden. Rapportene til FNs klimapanel er sentrale dokument i klimadebatten. Da legges til grunn når verdens ledere skal ta beslutninger om klimatiltak. Det er snakk om makt, prestisje og ikke minst penger. Sånt blir det bråk av. I 2007 eksploderte oppmerksomheten rundt klimaendringene. Klimaforskere i FNs klimapanel konkluderte med at størstedelen av den globale oppvarmingen de siste 50 år høyst sannsynlig er menneskeskapt. Meldingen var klar. Verden måtte handle raskt. Media fulgte opp med krigstyper. For å redusere utslippene av klimagasser tilsvarende 100% av våre nasjonale utslipp. Men ikke alle lot seg rive med. Å kun å si den negative del, men å glemme å si den positive del, er simpelthen ikke en god måte å formidle hva er problemet med global oppvarming. I etterkant av rapportene i 2007 ble klimapanelet kritisert for flere hold. For å kneble meningsmotstandere, være for pessimistiske, fornøkterne og skrive rapporter med faktafeil. Er det hold i disse alvorlige anklagene?
Ja, det ble jo påvist et par feil I rapporten fra 2007, men ingen av disse feilene rokker ved hovedbudskapet til klimapanelet om at vi høyst sannsynligvis har menneskeskapt klimapåvirkning. Vi må også huske på at klimapanelet har gjennomført et uhyre komplisert arbeid. Flere hundre forskere har deltatt I dette arbeidet, og de har sammenstilt altså flere tusen vitenskapelige resultater og publikasjoner, og ingen ufeilbarlige, heller ikke klimaforskere. I flere vestlige land har et fåtal personer oppnevnt seg selv til klimafornektere. De angriper nær sagt alle deler av klimakunnskapen, og da ofte på sviktende vitenskapelig grunnlag. Ja, det har skapt så mye støy I den offentlige klimadebatten, at de områdene der det reell usikkerhet og kunnskapsmangler I klimaforskningen ikke får nok oppmerksomhet. Det det all grunn til å være bekymret for. I et så potensielt viktig samfunnsspørsmål det viktig at vi har en opplysende debatt om både de svake og de sterke sider ved klimakunnskapen. Kan vi stole på FNs klimapanel? De aller fleste klimaforskere vil svare ja. Vet vi alt om årsaken og konsekvenserne til klimaendringene? De samme klimaforskerne vil svare nei. Men vet vi nok til å ta grep? Definitivt ja.